Hei sann, folkens. Velkommen til en ny video. Først har jeg lyst til å introdusere dere for en ny venn. Dette er Cecilie. Jeg vurderte å dekke over henne med concealer, men hvorfor skal man gjøre det? Den kommer til synes uansett. Liksom, den er dritsvær. Neste vennen min jeg har lyst til å introdusere er denne enorm junkyard på kamera. Oh my god. Det er lenge siden jeg har hatt en junkyard-video, og jeg vil ha litt varierte greier på kanalen. Det ble litt mye sist gang, sånn at jeg skal bare prøve å... Men jeg gleder meg veldig til å hoppe inn i denne greia her, fordi der er det mye gode saker, tror jeg. Jeg husker i hvert fall at jeg ble veldig glad og ivrig når jeg satt og klikket hjemme mye av det her. Så skal vi hoppe inn i det! Ja. Dere vet jo hvor glad jeg er i sko, og hvor glad jeg er i Adidas og Nike. Denne gangen her ser jeg godt for Puma, og disse skoene her mener jeg husker var veldig spesielle. Men så satt jeg og liksom snakket med litt forskjellige folk og bare, burde jeg bestille det, burde jeg ikke bestille det, og de fleste sa... Ja, og så tenkte jeg, dere vet det der når dere ser et plagg eller sko eller whatever, så tenker dere, shit, det der var sykt weird, men jeg tror jeg hadde rocket som faen. Så det er det jeg tenkte med disse skoene da, for å si det sånn. Men de er jo så kule! Altså, de er jo kule, med denne store sløyfa foran, og det her silkebåndet. Jeg tror det her kommer til å bli jævlig fete sko. De var mye kulere i virkeligheten. Det her kommer til å bli veldig spennende. Hver gang jeg åpner en ny pose fra Junkyard, så er det sånn, åja, stemmer det! Åh, den grunnen sånn her. Ah, den er så jævlig kul! Åh, my, oi, den var veldig stor, den eller? Hva er det du har tenkt her? Dette er størrelse L. Men altså, fy faen, så jævlig, hva sier man? Kan man si dope? Nei, man kan ikke si det. Men å fy faen, det stoffet her. Åh, dere skulle kjempe det. Oh my god. Altså, den var jævlig fet. Oh my god. Jeg ble så jævlig gira. Jeg vet ikke helt hva jeg tenkte denne gangen her, men... Japp. Men det var jo kul da. Jeg bare har så jævlig mye jakke. Men jeg kjøper så mye jakker den siden. Det eneste som mangler med den her er liksom den der rosa og grønne grilldressen man brukte på 80-tallet. It's fit its owner. It's kind of spaced out. Jeg bare sier nå at det kommer en rabattkode som alltid i slutten av videoen som også står infoboksen der. Åh, den her da. Oi, helvete, den er lang. Men oh my god da, kjæring. Hvorfor kjøper du så store klær? Medium til L. What the heck? This is so big. Men her igjen, stoffet. Altså, gud av meg. Denne var nice. Jeg shopper jo som om jeg har masse ledeplass i skapet mitt, men jeg har jo ikke plass til alle klærne mine engang, så det er L. Jeg har hivet meg på trenden. Bare sånn et halvt år etter det ble populært. Den også var svær, men den var kul da. Jeg skjønner ikke hvorfor det her har blitt så sykt populært. Det er kanskje ikke like populært nå lenger, for jeg er veldig sånn at jeg hiver meg ikke på trender når de først er. Jeg kjøper det etterpå. Så kan jeg kanskje lage en slimvideo om et halvt år, liksom. Det er fordi sånn er jeg. It was so nice. Her har vi enda et praktisk eksempel. Her har vi enda et praktisk... Her har vi enda et praktisk eksempel på at jeg hiver meg på trenden etter den er over. Dickies, hvor populært har ikke det vært i flere år? Det er så kult merke! Liker den. Enkel, plain Dickies største. Jeg var ikke opptatt av merker og shit før, men nå har jeg blitt det. Nei, jeg er ikke opptatt av det, men det er kult å ha det. Da er man jo opptatt av det. Men jeg er ikke sånn, åh, jeg kan bare gå i det. Altså, mesteparten av klærne mine, ja, er noe junkyard, men før det. Men jeg eier jo liksom... ting fra Cubus og H&M. Don't shoot me! Det er jo ikke lov! Fuck det. Neste lille rocker her. Javel, har jeg bestilt dette? Denne var da sexy. Ja! Det ser ut som noe jeg kunne klikket hjem, men jeg... pleier jo ikke å bestille sånne klær fra Junkyard, men kult! Den var fin. Jeg er bare sånn, jeg husker at jeg bestilte den. Nest siste greie her. Ja, det her har jeg gledet meg mest til. Det er en One Piece. Og den er så sykt fin. Bak så står det Official Angel, because you know I'm an angel. Modellen på bildet var avbildet i den her sammen med høyhjertesko, og jeg tenker sånn. Men det her, altså jeg føler ikke at det her er en typisk sånn som det går liksom med på byen. Men jeg tenker liksom ikke at det her er en sånn typisk gosse hjemme One Piece. Det her er mer sånn fashionable One Piece, skjønner du? Ka-ching! Åh, det var to ting, glem det! Det er en hvit Adidas caps, fordi jeg har en i svart og jeg vil ha en i hvit også. For aldri nok Adidas. Og så er det jo sånn zoomer, vet dere? Åh, de er så jævlig porno! De er sånn kåp, vet du. Hæ? Hvor fucking spresjekt det her? Se for dere meg, walking down memory lane. I'm a model, yes. I need attention. Nei,
Jeg er i hvert fall sinnssykt gira over de her. Det var de her, og skoene var mest gira over, og One Piece'en. Og den svarte gikk jeg var gira over alt. Som sagt, så skal dere få en liten rabattkode nå. Nelly15 gir 15% avslag på kjøp over 500 kroner. Koden varer frem til 15. april, og det gjelder hele sortimentet, bortsett fra salg og limited edition, og dere kan greia. All info om det står i infoboksen. Håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hei da!